Sånn. Velkommen til forelesning i IB 101 igjen. Vi har nettopp funnet ut at alle som er på forelesning i dag følger databasekurset til Ketil Danielsen, så da kunne vi egentlig bare avslutte med en gang. Men vi prater nå litt om det her, så kapittel 9 er der vi er. Og i det kapittelet så er det ingen POP-kode. Det er rett og slett en intro til relasjonsdatabaser og MySQL spesielt. Det som er verdt å få med seg da, for dere som er her og for dere som hører opptaket, det er hvordan det her blir i forhold til eksamen. Så på eksamen så tar jeg det for gitt at dere ikke har et databasekurs, og dere får lov til å bruke PHP MyAdmin til å generere SQL-kode. For det verktøyet er jo tilgjengelig som en del av EasyPHP, som vi har tilgjengelig på eksamen. Og dermed så forventer jeg at dere skal klare å lage spørringer, men dere kan enten kunne SQL, eller dere bruker PHP MyAdmin til å lage det. Men jeg forventer at dere på et eller annet vis klarer å lage spørringer. For å oppdatere, sette inn data og slette data. Og hvis dere setter dere ned med PHP MyAdmin i mer enn 10 minutter, så ser dere at det er ikke mye dere trenger å huske. Dere kan gjøre alt der. Men det er i hvert fall greia, og dere som da tar databasekurs har jo en kjempefordel. Dere andre, dere kan støtte dere til krykka PHP MyAdmin. Boka starter med et enkelt spørsmål. Hva er en database? Så satte jeg nå litt og tenkte, ja, hva er en database? Så leste jeg litt i boka om de svarte litt sånn direkte på det selv. Og det gjør de ikke helt, de svarer litt indirekte. Hva synes dere en database er? Dere har jo fulgt kurset til Ketil en stund. Ja, for jeg føler litt sånn at man hopper rett på det uten å tenke over hva er en database. Og så begynner man å bruke et databasesystem eller program, sånn som MySQL, for å bearbeide databasen. Men hva er egentlig en database i bunn og grunn? Ja, strukturert lagring av data. Det er poenget. Og du sier egentlig ikke noe om hvordan du lagrer det, heller. Men det er det at det er strukturert. Det er forskjellen fra å lagre det på flate filer, om det nå er tekstfiler som kommer fra at du har skrevet det for hånd, eller generert fra en POP-kode, det er at det er strukturert data eller informasjon. Og da er spørsmålet hvordan man vedlikeholder databasen, og da er det kommer de her DBMS-ene, altså Database Management Systems, hvor vi skal bruke MySQL. Og hvordan den strukturerte informasjonen faktisk lagres, det er jo igjen avhengig av hvordan denne databaseprogrammet velger å lagre det. Og da er det jo sånn at til og med MySQL kan lagre det på to forskjellige måter. Den har en InnoDB-backend, som er det kanskje det vanligste nå, og så har det den andre som jeg har akkurat fått jernteppen om hva heter. Og så vet dere at PHP kommer jo med SQLite, integrert, og den lagrer jo databasen sin som en tekstfil, eller som en fil da, unnskyld, ikke som en tekstfil, men som en fil på filsystemet. Hvis du går inn og sjekker MySQL, så lagres den som masse filer. Men det der har ingenting å si, poenget er bare at databasen er en beholder for strukturert informasjon. Og så har du programvare som lar deg vedlikeholde denne informasjonen, og det kaller vi for en DBMS, og vi skal bruke MySQL. Bruker Ketil det i databasekursen, eller? Jeg har tatt kapittel med SQL, da, og en del retning, men det skal liksom, det skal bare til mye. Ja, ok. Ja, han snakket litt om det, at han bare ikke skulle gjøre så mye praktisk, men litt praktisk kunne dere kanskje gjort, da. Men nå får dere gjort litt praktisk i det kurset her, og det er greit. Det som læreboka gjør, det er at den går gjennom et, ikke noe stort eksempel, men det er litt grann et eksempel hvor du tar utgangspunkt i en, holdt på å si, en tekstfil hvor du har informasjonen, og så deler du det opp i den måten det ville vært naturlig å dele det opp i en database.
Og det her gjorde jeg faktisk i web og media også. Så det er mulig at jeg bare hopper over det. Kanskje vi tar det på slutten, hvis dere har lyst, dere som er her. At vi gjør det sammen. Ja, hva skal man si? Jo, en sånn her database som inneholder strukturert informasjon er vi enige om, den er vanligvis delt opp i det som vi kaller tabeller. Ikke sant? Og da er det gjerne flere tabeller. Det er veldig sjelden vi er fornøyd med én tabell. Og det som gjør det til en relasjonsdatabase er at de tabellene er knyttet sammen. Og da er det klassiske eksempelet at du har en tabell med oversikt over brukere, og hver bruker har en ID, som er det vi kaller en primærnøkkel, som altså identifiserer hver rad i tabellen. Og den brukeren, den kan ha masse verdier. Det kaller vi kolonner bortover. Og det kan være da et brukernavn, e-postadresse, kanskje en profilinformasjon, eller det spørs litt hvordan det er bygd opp. Men i alle fall en brukerdatabase, og så tar man den brukerdatabasen, og så knytter man det til noen annen informasjon. Hva den andre informasjonen er, det er avhengig av hva dere lager. Lager dere en blogg, så vil den andre tabellen være en entries-tabell, altså oppføringen i bloggen. Da vil det være en titel, også en beskrivelse, og kanskje bilder som er lagt til, kanskje nøkkelord, og hvem som har skrevet det. Det vil da være bruker-ID-en, som peker, som gir en relasjon til brukerdatabasen. Og sånn driver vi og deler det opp. Men i utgangspunktet, så er det ingenting som sier at når man har en database, så må man dele det opp. Det er bare det at det er så himla mye lettere å vedlikeholde det, og det blir mye mindre lagring hvis man deler opp i flere tabeller. Og så pleier man å snakke om relasjonsdatabaser, og hvis man bare har én tabell, så har man ingen relasjoner, så da blir det litt sånn, det ligger i kortet at det er vanlig å jobbe med mer enn én tabell. Har dere vært igjennom normalisering? Det er noe som jeg gjør jo det hver gang jeg lager et system, men jeg sitter ikke og tenker på at nå har jeg normalisert til første form, nå har jeg normalisert til andre form, og nå har jeg jo normalisert til tredje form, og av og til så har man kanskje kommet helt til fjerde form, som jeg i hvert fall ikke husker hva er. Det der blir dere ikke spurt om på eksamen. Hvis dere får beskjed om å lage fornuftige tabeller, så er poenget at de skal være fornuftige. Altså at ikke de driver og gjentar informasjon. At man ikke har to primærnøkler. Ja, vi har et godt eksempel på to primærnøkler. Hvis du har denne brukertabellen din, la oss si at jeg er studenter da, for en gang skyld, så kunne du ha primærnøkler der som, den første kunne vært studentnummeret, den er unik for alle studentene her på høyskolen. Og i andre kolonner kunne du hatt personnummeret og fødselsnummeret, som også er unikt for hele landet. Da har du to primærnøkler, og det skal vi ikke ha. Okay, så det vet vi. Og det er en del av første normaliseringsform. Men det jeg mener er at de der tingene detter stort sett ut hvis du lager en fornuftig database. Så jeg hugger ikke huet av dere om dere gjør noen småfeil der, men i hvert fall for dere som har holdt på med det her, så er det noe greit å vite hva det er. Er det sånn at dere husker det? Hva er første form? Nå har jeg sagt igjen at det skal være én primærnøkkel. Hva er det andre kravet på første form? Det er noe man ikke skal duplisere. Ja, ikke sant? Du skal ikke ha mer enn... Du skal ha atomiske data. Så i et felt så skal du ikke ha flere data. Så en komma-separert liste, det er ikke riktig. Da skal du gjøre dem til tre rader i stedet for. Altså en student da, som tar og følger tre kurs, så skal det være tre rader, ett for hvert kurs, ikke ett felt med kurs 1, kurs 2, kurs 3. Den andre atomiske varianten er det klassiske eksempelet. Hva gjør vi med et navn? Når vi skal lagre det i en database. Ja. Hvorfor gjør vi det? Det er enklere å skille det sikkert. Hvis du har etternavn,
Ja, ikke sant? Det lettere å søke. Ja. Det det dere sier, bare at dere får det ikke helt ut, men det sorteringen. Ofte vil vi ha en liste på etternavn, for vi vil ha, ja, det vanlig å gjøre det. Andre ganger så vil vi ha det på fornavn. Eller kanskje vi vil sortere på etternavn og så på fornavn. Hvis vi ikke deler opp i atomiske verdier, som da er i det tilfellet der fornavn og etternavn, så blir det himla vanskelig etterpå. Vi kan tenke oss at vi husker på alltid skrive Nordhaug, komma Hans, og så kan vi bruke explode i POP og dele det opp på kommaen der, men så vet vi at det er noen som har glemt å bruke komma eller har skrevet bomme et rekkefølge, alle de mulige feil. Så det er i hvert fall første form, og den detter ut av seg selv. Det er naturlig for dere stort sett. Av og til så vil dere, ja, kanskje når det er postnummer og poststed, så tenker dere ikke over at det bør skilles ut, men med litt grann jobbing, så gjør dere det. Det er helt naturlig å ha atomiske verdier og en primærnøkkel. Den her andre normaliseringsformen, andre og tredje husker jeg aldri hvilken som er hvilken, men nå har jeg jo sjekket før forelesning da. Så andre formen, det handler om avhengigheten til en sammensatt primærnøkkel. Hvis du har en sammensatt primærnøkkel, hvor du bruker to felt da, for at det skal bli en unik identifikator for radene, og hvis det da er sånn at ett annet felt er avhengig av bare en av de her nøklene i den sammensatte nøkkelen, da er det feil. Dere kan, det er eksempler i boka, sånn som penger, at hvis det skjer, hvis du har en sammensatt, ja, et eksempel på det, det er en student som, ja, han har et, man skal vite når han har tatt kurs, han har selvfølgelig et navn på seg selv, og så har han kanskje navnet på kurset, og når det var tatt. Hvis du i tillegg innfører kurskoden der, så vil navnet på studenten og kurskoden, det vil være en unik identifikator, og det vil gi deg informasjon om når han tok det, men kursnavnet, det følger bare av kurskoden. Mens primærnøkkelen din var studentnavnet og kurskoden. Så poenget er at du bruker ikke hele primærnøkkelen din til å bestemme hver enkelt kolonne. Du kan bruke en del av den. Og den tredje formen, det er det klassiske eksempelet hvor du har en rad bortover, hvor du har postnummer og så poststed. Og det er postnummeret, det som er unikt bestemt av for eksempel hvor du bor, mens poststedet, det følger ikke av ditt personnummer, men det følger som en konsekvens av postnummeret. Så du har en assosiering der videre som ikke er knyttet til primærnøkkelen, men en helt annen ikke-primær kolonne da. Men jeg kjenner ingen som sitter og husker på det her. Men poenget er at dere skal rett og slett lage tabeller som fungerer. Og det kan til og med være sånn at noen ganger så lar man være. Man velger å ikke normalisere, fordi at, er det noen som vet hvorfor man velger det av og til? Det er ikke sant, det kan, og der er det jo en hel egen standard for det nå. NoSQL er en type databaser som nettopp gjør det der. De driver ikke og normaliserer. De har kolonner, massevis av kolonner bortover, som gjør det ekstremt rask søking. Og det er store nettsteder med masse brukere, de gjør sånne ting for at det skal gå fort. Når vi gjør sånne ting, når vi lager små systemer, så er det som regel det bedre å normalisere. Men det er lov til å velge å ikke normalisere, men da bør man helst, som en læreboka sier, kanskje dokumentere det da. Liten kommentar, at de to her tabellene her, de er ikke normalisert, bla bla bla, fordi at bla bla bla. Og da er ulempen med å ikke normalisere, det er når dere skal oppdatere informasjonen. Og da synes jeg det er så innmari artig med de her postnummerne og poststedene, som alle sammen tror er statisk. Men det er det ikke. De endres av og til. Mora mi fikk nytt postnummer for ikke så lenge siden. Her i Molde. Jeg skulle ikke tro at det gikk an, men det skjer. Og hvis du da har en database som ikke er normalisert, i stedet for å gå inn på en rad,
og fikse den relasjonen postnummer, den tabellen som innehåller postnummer og poststed, så må du potensielt innom 1000 eller 10.000 rader og fikse det. Men det er en engangsjobb, og det er ikke så ofte postnummer skifter sted, så derfor så kan jeg akseptere at man ikke har normalisert det. Og det vil du ofte se om. Men det er i hvert fall et eksempel på sånne ting. Ja. Så de fleste av dere lærer jo masse om det her. Så det får være nok. Det får holde. Så nå er vi egentlig over på det som har med kurset vårt å gjøre. Det ene spørsmålet er hvorfor bruker vi det kurset her med MySQL? Og det er litt som å spørre hvorfor bruker vi Apache? Rett og slett for at den er dominerende. Det gir dere best erfaringsgrunnlag til å jobbe videre. Og bestiller dere hosting på hvilken som helst leverandør, så er det MySQL som er standard. Skal dere ha noe annet, så må dere velge spesielle leverandører og gjerne betale litt mer. Det som er med MySQL er selvfølgelig at det er åpen kildekode, og det er ekstremt stabilt. Det har vært der i mange år, det har fulgt. Det følger standarden, gir deg alt det du forventer i SQL. Ja. Det eneste dumme nå er vel at de har blitt kjøpt opp. Akkurat, nå fikk jeg hjertet på hvem som har kjøpt opp. Yes, som ikke er bra. Hva er det som har skjedd da? Det er at det har kommet en klon, for det er jo åpen, eller fork heter det. Det er åpen programvare, så da kan man jo ta og lage sin egen versjon. Så det har kommet en som heter MariaDB. Så det kan dere jo vite, eller notere bak øret eller noe sånt, at MariaDB og MySQL, de er samme. De skilte lag for et halvt år siden eller noe sånt, og foreløpig så er de så like at det er ingenting å snakke om. Så hva som skjer om MySQL dør fordi at det er Oracle som eier prosjektet? De eier ikke kildekoden, for den er helt åpen, men de eier på en måte prosessen. Og at neste år, når jeg holder det kurset her, så kommer jeg til å snakke om MariaDB, det vet jeg ikke. Men bare vær klar over det. Det finnes massevis av løsninger, massevis av gode programvarer der ute. MS SQL, altså Microsoft sin, er faktisk bra. Du må gjerne bruke den på, hvis dere har en Windows-stack på hvor dere jobber en gang i fremtiden. Ingen grunn til å... Altså, får dere MySQL til en grei pris, fordi at dere allerede har en Windows- eller Microsoft-pakke, så tut og kjør. Det er ikke noe vits å bare velge MySQL for det. Men for oss, for de fleste andre, også profesjonelle aktører, så er det MySQL eller PostgreSQL som brukes for de som skal ha relasjonsdatabaser. Og så er det de her tullingene som holder på med NoSQL, og der er det masse mye annet man kan holde på. Mongo, DB og masse fine artige greier. Det er lenge til dere trenger å tenke på det. Men det finnes der ute. Kapittel 10 handler jo om å bruke MySQL ved hjelp av PHP. Og hvis det er noen som er ivrig og har begynt å se på kapittel 10, så må de stopp, for da kapittel 10 har en feil, det mangler en i. Kapittel 10 det er skrevet med bruk av funksjonen API-et, som heter MySQL. Så det er MySQL Query, det er MySQL Connect, det er MySQL. Altså, poenget er at det API-et, hvis dere slår opp i manualen til PHP, så er det API-et på vei til å bli faset ut. Og i utgave 5.5 av PHP så er det fjernet. Det betyr også neste utgave som er offisiell. Dere kjører på 5.4, dere fleste av dere. Så det betyr at dere har to ting å velge mellom. Og for at læreboka ikke skal bli helt ubrukelig for dere, så skal vi bruke MySQL i. For da betyr det at det er nesten eneste forskjellen er i-en. Det er ikke helt sant, det er noen andre forskjeller. Noe som heter prepared statements, som er veldig viktig. Men den største forskjellen er at du må huske på i-en. Men hvis jeg skulle laget læreboka mi selv, så hadde, og hvis jeg hadde vært en som visste at jeg kom til jobb og skulle jobbe med masse forskjellig, så hadde jeg lært meg PDO. For PDO, det er altså det er Perl Data, PHP, Database Object. Det er en abstraksjon som skjuler hvilken database du prater med. Så den støtter MySQL, den støtter MSQL, den støtter PostgreSQL, skjuler alt det der. Hvis du skriver koden din med MSQL i, så sier du jo hele tiden at det er MySQL du snakker med. Og hvis du da bytter database, så må du bytte ut alle de funksjonskaller i hele koden din.
Så det er gode grunner for å bruke PDO, men samtidig så er det 95, 97, 98, 99% av prosjektene som faktisk bruker MySQL. Så da, det er ikke, altså, på grunn av læreboka så velger jeg den. Hadde ikke læreboka vært, altså, den kanskje valgt PDO, men ja, dere kan lese debatter på nettet, frem og tilbake. De er gode begge to. PDO har i tillegg til at det selvfølgelig altså skjuler hvilken database du prater med, så har det en annen fordel som dere kan google hvis dere vil, og det er at du kan bruke named parameters, altså navngitte parametre i det som vi kommer til neste uke om prepared statements, som gjør at det er litt lettere å lese. Men det viktigste er at de begge de der to har prepared statements. Og det sier ikke dere noe som helst, men det tar vi neste uke. Men det er en utrolig viktig sikkerhetsmekanisme når man lager webapplikasjoner. Er det støtte for MySQL? Det må vi jo finne ut, så det kan vi jo gjøre. Svaret er bare å kjøre PHP-info, så det skal vi gjøre akkurat nå. Der har jeg faktisk PHP-info fra før. Ta bort den halloen, for den trenger vi ikke. Så søker vi nedover her til MySQL. Så vi har MySQL der. Og så scroller vi litt. Og så har vi MySQL, unnskyld, MySQL i. Den har vi der. For det her er PHP 5.4 vel, så der er fortsatt MySQL, den gamle versjonen, tilgjengelig. Skal vi se om vi har enda mer. Se her, ja, og der er PDO. Så vi har alle tre installert. Det er typisk easy PHP at det meste er aktivert som standard. Så her kan dere sette dere ned, og hvis dere finner eksempler på nettet, så kan dere prøve alle sammen. Det eneste dere må huske før dere prøver eksemplene, er selvfølgelig å lage tabellene dere skal leke med i PHP MyAdmin. Men her ser dere PDO, den har støtte for MySQL og SQLite og sikkert en hel haug. Ja, den har vel bare slått på de som standard, for det er de som kommer med. Du har ikke, ICPHP kommer ikke med Postgres, SQL og så videre. Ja, men da vet vi det er der, alle tre. Og jeg kommer til å forelese MySQL i, for å ikke forvirre dere så mye. Det er det som omtrent står i læreboka. Klient tjener. Ja. Det er modellen for databasen. Databasen ligger på en tjener, eller server, som det heter på engelsk. Og så knytter du deg til den databasen med en klient. Så når du skriver SQL-kode og kjører det i PHP, så er PHP-skriptet ditt å regne som en klient. Ofte så er det sånn at databasen ligger på samme serveren som webserveren ligger på. Så du prater med localhost. Så hvis du lurer på hva du skal knytte deg til, så er det localhost 95% av tilfellene, og i det kurset her i alle fall så er det det. Så du trenger ikke begynne å lure på hva datamaskinen av de heter for noe rart. Det er localhost. Fordelen med det der er selvfølgelig at du kan skille de to serverne fra hverandre, så du kan ha en uten at de påvirker hverandre. Databaseserveren kan være konfigurert på ett vis, og Apache webserveren annerledes. Og du har den fordelen at flere klienter kan knytte til tjeneren. Og det er jo veldig vanlig. Når det er en nettside med masse trafikk, så er det masse brukere som er inne og har forbindelser. Eller webserveren da, som kjører PHP-skriftet, er det som har den forbindelsen til databasen. Men siden webserveren viser mange sider til 200 besøkende samtidig, så er det 200 forbindelser oppe. Og det går helt fint hvis du har en klient-tjenemodell. Det går ikke så fint hvis du har en fildatabase hvor du driver og lokker filer. Vi tar PHP MyAdmin til slutt. Det klarer dere å klikke rundt i, men vi kan jo gjøre det litt sammen nå.
Grunnen til at vi nevner SQLite, ja, dere skjønner hva det er, det er SQLite, altså en lett versjon av SQL. Det er fordi at den kommer med POP, så det betyr at, og det her er egentlig vanvittig bra, for det betyr at du kan kjøpe den aller, aller, aller billigste hostinga hos Domainershop til 15 kroner i måneden. Og så kan du ha en database der. I gamle dager så var det sånn at du måtte betale i hvert fall 50 da, det er jo forferdelig mye penger, 50 kroner i måneden for å få tilgang til en MySQL-database. Men SQLite, det er bare en fil som ligger på filsystemet, og så er det POP selv som da har integrert, altså SQLite er ikke noe som POP har skrevet, SQLite er sitt eget prosjekt som brukes av utrolig mye programvare, for eksempel nettleserne våre som vi snakket om tidligere her. Brukes overalt, men det geniale er at du altså får en database bare ved å opprette en fil på filsystemet. Du trenger ikke noe mer enn det. Så som sagt, for 15 kroner i måneden så har du plutselig en dynamisk nettløsning hostet på Domainshop. Det er helt supert altså. Og det er utrolig praktisk hvis du bare skal drive med litt kjapp utvikling. Så trenger du trenger ikke ha noe mer styr, du har det der. Og jeg skulle ha at det støtter nesten alt. Det er vanskelig å komme... Våre behov, mine behov, blir dekket av den databasen. Ja. Hvis vi skal flytte den lokale nettstedet til et domene, ja. Da holder det, da må man bare ha MySQL. Ja, da er det en fordel av MySQL. Drupal, det her er et sånt web- og mediaspørsmål, men vi kan jo svare på det. Drupal kjører på masse forskjellig den, altså. Men akkurat nå så tror jeg faktisk ikke den kjører på SQLite. Den kjører på mange forskjellige databaser, men det enkleste er definitivt å flytte det over til et annet sted hvor du har MySQL. Og hvis ikke så må du jo konvertere alle dine data i MySQL over til det formatet som er i den andre databasen. Og det er ikke så veldig vanskelig, for du kan ta en dump av databasen din i SQL-format, som er bare en tekstfil, som nesten alle andre databaser støtter. Så du kunne gjort det, men jeg vet ikke. Akkurat nå så husker jeg ikke om Drupal klarer å bruke bare SQLite. Men jeg kan bruke nesten hva som helst annet. Så hva er det der peer? Er det noen som har kommet over det allerede? Mens dere har googlet litt om PHP? Nei, men det er greit å vite om. Det er det samme som... Er det noen som har hørt om CPAN? Nei. Det er det nettverket hvor alle Perl-modulskripta ligger ute. Peer, det er PHP Extension and... Ja, dere kan google det opp. Der ligger det i hvert fall mange biblioteker som andre folk har skrevet som dere kan velge å bruke. I stedet for å skrive ting selv. Så der ligger det for eksempel en klasse for å sende, for å prate lavnivå og SMTP og sånne ting. Og så grunnen til at jeg nevner det er at i Peer så har det tidligere vært to databaseklasser som har vært mye brukt. Først så heter den bare DB. Den må dere ikke finne på å bruke, den er helt utdatert. Og den ble det oppgradert til MDB2. M-en kommer fra en annen pakke som er inkludert. Og totallet kommer fra at det er andre utgaver av DB. Så MDB2 er et alternativ til PDO. Men nå til dags så vil man nok vanligvis ikke bruke det heller. Man vil kanskje bruke noe som heter Laravel, eller Doktrine, eller Doctrine på engelsk. Poenget er at når du kommer til MDB2, så kommer du på et nytt abstraksjonsnivå, hvor det gjerne er knyttet til objektorientert programmering, og hvor det å gjøre spørringer automatisk kan opprette objekter av de klassene du har, og så videre. Vi kommer ikke til å gå i nærheten av den gang, men jeg vil bare nevne at det finnes ting der ute som er mer avansert enn MySQLi og PDO. Men for å komme dit, så må vi holde på med objektorientert programmering, og det gjør ikke vi. Men det er ganske fascinerende, fordi at... Da kan du faktisk
Gitt du har en databasebeskrivelse, så kan du bruke den databasebeskrivelsen til å lage klasser i PHP-koden din. Og når du har de klassene, så kan du gjøre spørringer som automatisk fyller inn objekter for deg. Og da skjønner du at ting begynner å bli veldig, veldig lett å vedlikeholde. Så det er ideen da. Men som sagt, PU-MDB2 er mer avansert enn PDO, men har sannsynligvis blitt passert av ting som Doctrine og Laravel og andre ting. Hvis vi skal oppsummere SQL, og det her kan jo dere, at vi bruker insert og select for å legge til eller velge informasjon, og vi slenger nesten alltid på en where for å begrense hvilken informasjon vi skal hente ut. Og så vet dere at vi har mange ting som vi kan gjøre her. Vi kan hive på order by. Vi kan hive på limit for å begrense hvor mange vi får ut. Vi kan selvfølgelig bestemme hvilken rekkefølge det vi order by brukes. Så vi kan si order, ascending eller descending. Og ja, det er masse der. Og det er faktisk en del av det som jeg ikke kan. Så da må jeg slå opp. Altså, SQL er jo gammel, gammel teknologi, godt etablert, har masse, masse muligheter. Hvis vi har noe informasjon der inne som vi har lyst til å bearbeide, så vet du at det finnes noe som heter update. Det er litt dumt da, at dere ikke faktisk gjør det her, ikke etter sitt kurs. Men nå får dere jo gjort det. Dere får gjort det i det kurset her da. Ja da, men det er litt sånn, dere vet med meg da, jeg liker å gi dere opplegger og plage dere litt. Og det tror jeg dere har gått av, for da er jeg sikker på at dere har i hvert fall prøvd det en gang. I stedet for å oppdatere informasjon, det gjør du typisk hvis for eksempel ett felt er endret. En bruker har fått en ny e-postadresse, så endrer du det. Hvis en bruker har endret alt, eller det er noen andre ting som... hvor du egentlig har lyst til å slette og så gjenopprette, så skal du bruke replace. Og grunnen til at det er viktig å huske på å bruke replace, det er at veldig ofte så er det sånn at primærnøkkelen din er et løpende tall som auto-inkrementeres. Det er sant? Så den første brukeren som opprettes, eller første noden i Drupal, den har én. Den neste du oppretter har to. Og så oppretter du en tredje, den er tre. Og så sletter du treeren. Så oppretter du en ny igjen. Hvilken ID fikk den? Den fikk fire. Fordi at den alltid øker. Selv om du har slettet masse, så vil den alltid øke. Det er derfor når jeg ser på det som dere gjør i Web & Media, så er det av og til at noden er 57, men dere har skrevet tre artikler. Ikke sant? Og det er fordi at da har dere gått bananer som har slettet. Og det er helt i orden. Men hvis du har lyst til å unngå den der... at den auto-inkrementerer og går forbi, så kan du velge å bruke replace. For da får du lov til å bruke nummeret på nytt. Så i stedet for å slette treeren og sette inn den på nytt som en femmer eller hva noe det blir, så bytter du ut hele raden med det nye du skal sette inn. Men da må du vite at du faktisk har kontroll. At ikke du ødelegger noe. Og derfor de fleste ikke gjør det sånn. De tar bare og følger auto-inkrementeringen og at du kommer til 57, selv om du bare har tre artikler. Delete, den sletter. Det som er greit å huske, det er at den sletter en hel rad. Du kan ikke bare slette ett felt. Skal du tømme et felt, så må du bruke update og sette den til en tomme streng. Eller eventuelt null. Altså N-U-L-L, som betyr at det er tomt. Det går også an. Det er ikke noen stor forskjell der. Men av og til så kan det være sånn at du velger at null identifiserer at det ikke er satt inn noen verdi, mens en tomme streng er at en bruker har satt inn ingenting. Så det er en liten forskjell der. Ja, dere ser selv om det kommer litt sol. Så bruker vi selvfølgelig where på de her tingene også, for å begrense hva du skal slette, så ikke du sletter hele raden for eksempel. Og da, den neste oppleggen så skal dere gjøre det her. Men jeg anbefaler at dere setter dere ned med PHP MyAdmin og faktisk leker. Og det som er fint med PHP MyAdmin er at den også, hvis du velger å gjøre en operasjon, så kan den vise hvilken SQL-kode som blir generert, sånn som du kan lære på den måten.
Du kan sitte og skrive koden inn manuelt, men du kan faktisk velge å la den lage kode for deg. Du kan lære av det. Der blir det heldigvis litt mindre sol. I tillegg til det her så har MySQL en hel haug med funksjoner som du kan bruke for å gjøre ting. Mange av de funksjonene har vi i PHP. For eksempel så har de en funksjon som heter Now, som gir deg tida nå, som er timestamp. Du kan formatere tida på forskjellige måter, akkurat sånn som du kan i PHP. Så ofte så vil dere oppdage at dere har valg. Skal jeg gjøre tingene i databasen, eller skal jeg gjøre hva jeg nå har lyst til etter at jeg hentet informasjonen og gjør det i PHP? Og ja, databasen er faktisk himla effektiv, så det er av og til det lønner seg å gjøre det der. For eksempel hvis du skal telle opp noe, så bruker du count-funksjonen i MySQL. Hvis du har lyst til å telle opp, du har masse ansatte i en bedrift, og så har du lyst til å ha en tabell som viser etternavnene og hvor mange ansatte med hvert etternavn. Da bruker du count i MySQL fordi at det er mer effektivt enn å dra det inn i PHP og drive og telle der. Det er sånne ting må, bør dere tenke på etter hvert som systemet vokser. Men ellers så bør dere kanskje bare passe på at det dere lagrer i MySQL er lett å bruke om igjen. At du lagrer det på et format som gjør at du senere kan velge å endre skriptet ditt. Så jeg ville ha, for eksempel når det gjelder timestamp, så ville jeg lagret det som et Unix timestamp, selv om det er veldig uleselig i databasen. Men det betyr at da har jeg det på et format som er lett å konvertere til hva som helst annet senere. Og det ville jeg gjort. Men du har veldig mye av de tingene som du har i PHP, har du tilgjengelig der. Du kan slå sammen strenger, og du kan formatere ting og styre på. Ja. Og så snakker boka om joins. Og det bruker de en linje på. Og så sier de ikke mer. Jeg tror jeg skal klare å lage obliggen sånn at dere slipper å bruke joins. Men det er jo ikke så dumt å ha prøvd det. Og det i konseptet med join er veldig lett. Hvor du slår sammen tabeller, hvor nøklene matcher. Du drar inn informasjon fra en annen tabell. Så hvis vi holder oss til Drupal igjen, hvis du har den nodetabellen hvor du har innholdet ditt, hver rad er innholdet ditt, og så står det en bruker-ID på hver linje hvem som har skrevet det. For å få tak i e-postadressen og brukernavn og sånne ting, så joiner du user-tabellen inn der, henter inn en rad fra brukertabellen som matcher den UID-en som er på den linja som noen var på. Dette er faktisk beskrevet mange steder, selvfølgelig læreboka som dere har i databasekurset. Eller W3-skul har faktisk beskrevet her helt greit. På en oversiktlig og grei måte. Og jeg skal ikke gå gjennom forskjellen på det her, men jeg kan nevne det at den inner join, den kaller vi som regel bare join. Og det vi sitter igjen med nå, det er de radene hvor vi faktisk, de to tabellene matcher sammen. Ofte så bruker vi left join, som betyr at den tabellen som er til venstre, den som vi starter med, den beholder vi alle radene i, uansett. Og den vi joiner til, den putter vi inn der hvor det passer, men hvor det ikke passer, så putter vi bare ingenting til. Men det viktige er at den som er på venstre sida, beholder du alle radene i, og ofte så er det det vi vil. Så join, den har som konsekvens at noen rader kan forsvinne fra den tabellen på venstre sida, mens left join lar deg beholde det. Og som sagt, det her er greit beskrevet på V3 Schools. Det er ikke beskrevet i læreboka vår, så det er selvfølgelig ingenting jeg spør om på eksamen eller sånne ting. Men det er en naturlig konsekvens av å begynne å dele ting opp, at du faktisk må slå dem sammen igjen. Du slipper ikke unna det.
Ja. Nå har jeg sagt det jeg hadde tenkt å si. Og jeg har ikke tenkt å sitte lenge og vise PPMI-admin, så da gjør jeg det nå, i 5 minutter eller 10 minutter. Og så er vi ferdig med prating i dag. Så kommer jeg ned i labben sånn som vanlig senere. Så hvis dere vil ha opp PHP-MyAdmin, så kan dere selvfølgelig drive og lete og styre. Det enkleste er å ta opp administrasjonsgrensesnittet på EasyPHP. Høyreklikk, administration. Så ser dere her hva dere har. Moduler som er installert. Jeg har litt forskjellig her, men alle sammen har MySQL PHP-MyAdmin, og den kan du open. Og nå ser dere grunnen til at jeg ikke prøver å huske det der. At det er versjonsnummer og dato her inne som gjør at det er umulig å huske det. Og nå ser dere at jeg er jo litt sånn sikkerhetsopptatt, så her nede har jeg sagt at jeg ikke har lov til å kjøre noe på localhost. Men nå gikk det bra. Da ser det sånn ut som det her. Og ja. Det er vel allerede avslutt her borte da, at jeg bruker den her EasyPHP til å teste Drupal-ting lokalt. Har forskjellige databaser her, og vi kan selvfølgelig klikke inn på de og få ut alle tabellene. Men vi skal lage en ny igjen nå. Og så synes jeg husker at det var ikke så lurt å kalle de for test og sånne ting, for det clashet med et internt navn, det prøvde jeg flere ganger. Så hiv på navnet ditt foran eller et eller annet, eller bare kall navnet ditt. Hans test. Sammenligning, det handler egentlig om hvilket tegnsett skal MySQL bruke for å sortere ting og tang. Og da skal du i hvert fall ned på UTF-8. Og så er spørsmålet da, hvilken skal du velge, for det er ikke noe norsk her. Er det dansk? Er det generell? Jeg ender ofte opp med å ta svensk da. Og jeg må innrømme at jeg ikke vet hvilken som passer best, men det finnes ingen norsk. Så sånn er det bare. Jeg tror det der går helt fint. Og her har vi den Hans-databasen. Det står her oppe at det er koblet til Hans-test, og den er helt tom. Og da kan du selvfølgelig lage en vanlig tabell, bruker, og du kan si hvor mange kolonner den kan ha. Du kunne ha skrevet her create table bla bla bla, men vi slipper det. Vi lar MySQL gjøre det, så jeg kalte den her for bruker. Og la oss si at vi skal ha 3 kolonner der. Du kan legge til kolonner etterpå. Det går helt fint. Og da kommer den opp sånn. Og det som er veldig flott, er at her kan dere lære masse om datatypene i MySQL. Så hver kolonne må ha et navn. Kall den bare ID, og name, og mail. Hvilken type skal det være? Jo. ID-en, det er et heltall. Men vi kan klikke der og se at du har litt andre å velge mellom, så har du numerisk, og du kan være mer presis. Hvor stor skal denne integeren bli? Sannsynligvis er det nok med en tiny int, for det er ikke så mange brukere og så videre, men hallo, vi nøyer oss med at det er en int. Navnet. Ja, hvor langt er et navn av dere? 20-30. Ikke sant? Men så kommer det en eller annen tulling fra Nederland som har 5 mellomnavn, og det er ikke tull. Så hvis du vil være helt sikker, så bruker du tekst. Det er uendelig langt. Det er på en måte fri tekst. Men det er litt overkill. Så vi bruker denne variabeltegn, og så tar vi litt i,
på grunn av nederlenderen og andre tullinger, så la oss si 100 da. Og det kan godt tenke seg at jeg er for lite også. Det er ikke lurt å være gniten her, altså. Det er bedre å... hvilke konsekvenser her har det? Det er bare hvor stor plass databasen din potensielt tar. Og hvis du lager de der for korte, så får du ikke lagret de lange navnene. Og det er mange artige eksempler med folk som har laget innloggingssystemer med databasefelt, hvor de lagrer bare et passord som er 8 tegn langt, og så kommer det nye retningslinjer om at det må være 10 tegn langt, og så lager du et passord med 10 tegn, og så lagrer de bare 8 av de, og du driver og logger inn med 10 tegn og 10 tegn, og det funker ikke, og så videre. Så det har mye å si. Mail, det er også varsjar her nede. Men vi ser at du kan ha dato og tid. Du kan, hvis du vet nøyaktig hvor lang teksten skal være, da er det greit å bruke characters. Da vil den alltid ta så mye plass. Men hvis ikke du vet det på forhånd, så er det best å bruke variabel. Ja. Så vi har variabel her også. Og den er nok akkurat det samme. Den også kan være lang, men herregud, 60 for eksempel bør holde. Men hvem vet. Og så kommer Storage Engine. Og her kommer det som jeg ikke husker. Jeg snakket om InnoDB, som er vanlig. Og så tror jeg den MySQL sin ISAM er vanlig. Så jeg ville valgt en av de to. Men dere ser at du kan lagre det som komma-separerte verdifiler også. Og så videre. Og det som det der bestemmer, det er rett og slett hvordan skal det her lagres på filsystemet. Og de har forskjellige egenskaper. Så InnoDB er som regel litt kjappere, men den er utrolig mye vanskeligere å jobbe med på filsystemet, fordi at du får én diger fil for hele serveren, i stedet for separate filer for hver enkelt database. Og grunnen til at jeg sier det er bare for å lære dere ting, det har selvfølgelig ingenting med pensum som sånn å gjøre. Ja. Jeg er fornøyd med det her nå. Du, det der husker jeg ikke. Nei. Ja. Skal vi ha noe annet bortover her? Nei. Null og ikke null? Ja. Vi er fornøyd. Lagre. Og nå kan vi begynne å sette inn ting og tang her. Vi bruker en og hans og hans FN. Så da ser vi at hvis du velger se på, så begynner det å komme litt av det som er fint. Den viser hvilken spørring vi har kjørt for å få frem det her. Select star from bruker. Jeg får resultatet her nede. Ja. Og det er fint og flott. Vi kan bygge spørringene sånn semi-halvmanuelt ved å si hva vi skal gjøre. Og så kan vi velge inn ting som vi skal ha med oss inni her. Og så står det hvor vi skal fylle inn ting. Vi kan se på strukturen igjen, og vi kan drive og endre den hvis vi har lyst til. For å slå på for eksempel auto-inkrementering, som jeg glemte å slå på, og sånne ting. Hvis vi søker, så har vi de forskjellige operatorene. Så vi kan si at navnet skal være, nei, e-posten skal være like, som betyr at du får lov til å bruke prosenttegn. Så et eller annet som starter med hans. Og da ser dere at dere får spørringa ut, som er veldig praktisk. Select star from bruker where mail like hans prosenttegn, som gir det som starter på hans FN. Og vi kan redigere denne spørringa vår og gjøre ting og tang med den. Så vi kan lære veldig mye ved å holde på her.
det går helt, helt fint. Ja. Men ser jeg borte, så har han ikke fått med seg enda at den databasen har kommet, selv om jeg har trykt oppdater. Men hvis jeg går her, så ikke her heller, nei. Nei, nei, det var noe der i sted. Etter hans tjern gått. Vi finner vel ut av det, hvor den har blitt av. Det bruker vi ikke tid på nå. Men jeg vil i hvert fall at dere setter dere ned og holder på litt sånn som det her. Og bli kjent med PHP MyAdmin og se litt hvordan SQL som blir generert. Og trene på å sette inn data og endre data og slette data og holde på. Der stopper jeg.